God morgen! God morgen! Sannhetens time er snart her. Dun, dun, dun. Vi er på vei til sykehuset for at jeg skal ha legetimen min. Jeg håper at jeg skal rekke å ta og så veie meg før jeg går inn. Bare for å få det overstått, for å være helt ærlig. Altså, jeg både gruer og gleder meg, men jeg merker på en måte liksom det at jeg har ikke stor tro på at jeg har klart å gå ned noen ting. Noe som jeg synes er veldig irriterende, for uansett hva, og jeg mener ikke det her så frekt som det kommer fram, men uansett hva dere tror, så har jeg faktisk vært veldig flink når det gjelder maten. Det er jo ikke frekt det, for at de ser 10 minutter av dagen din. Ja, altså det... De kan umulig vite sånn, ja. Det dere må huske bare er at dere ser ikke hele dagen vår, så dere ser ikke alt vi gjør. Så vær så snill, tenk på det. Dere vet alt sammen. Nei, tenk på det før dere kommenterer og sånne ting, fordi at det er ikke alt dere vet. Og det er ikke alt dere ser, så dere kan umulig... Dere vet ikke alt om oss. Og da sier vi dere, og det er svært få av dere som dette her gjelder. Men jeg bare følte at det måtte bli sagt på grunn av noen kommentarer som kom i går. Så holdt jeg på å si, bare husk på det at dere ser ikke alt, er liksom på en måte poenget mitt. Ja, vi snakket litt om det når jeg avsluttet vloggen i går. Ja. Så derfor så bare nå har vi snakket om det, så nå lar vi det bare ligge. Men sykehuset, jeg vet ikke helt det. Du kan jo bli med å hjelpe meg litt nå, skjønner du. Må se der. Ja, må se her og... Hva skal du? Jeg skal jo andre veien. Ja, det kommer ikke bil her. Jeg tror det går bra. Nå kommer det bil der, men... Ja, men nå skal jeg jo ikke... Nå skal jeg ha den veien her, så... Han bor litt sånn der teit til. Nei, det er ikke det at han bor teit, men når jeg kjører fram foran meg, så blir det litt vanskelig å komme seg ut. Ferdig på sykehuset. Og jeg hadde gått ned 2 kilo siden sist, og det var mye mer enn det jeg trodde jeg hadde kommet til å klare å gå ned. Men nå er du alltid litt smånegativ, da. Det er jeg. Men jeg er kjempefornøyd. Det ble ikke noe henvisning til kirurgen i dag heller, men jeg vil ikke at det skal virke som jeg ikke skjønner, for at reglene er der for en grunn, så jeg har alltid skjønt hvorfor reglene er der. Det vil jeg bare presisere. Men jeg hadde en så mye bedre time hos legen i dag enn forrige gang. Han jeg var hos forrige gang håper jeg aldri treffer igjen, for å være helt ærlig. Mens Anna som jeg var hos i dag er så utrolig snill og hyggelig, og var så, og beklaget seg for at ikke hun kunne sende henvisninger og sånne ting da. Men det vi har gjort nå er at jeg har blitt satt opp for før du får operasjonen, så må du også ta et sånt ernæringskurs, og det har jeg blitt satt opp til å ta nå. Jeg skal dit den 16. Og samme dagen da så skal jeg til Anna igjen etter det kurset, og hvis jeg har gått ned mer, altså hvis jeg har fortsatt å gå ned nå, at ikke jeg så stille eller har gått opp, så sender hun henvisninger til kirurgen, og så må jeg bare fortsette å gå ned da til jeg skal til kirurgen selvfølgelig. Ja, for du har jo 2,9 kilo du måtte gå ned. Ja. Og det skal jeg klare. Jeg er alltid positiv, veldig positiv, sånn når jeg vet at jeg har gått ned litt, så er jeg positiv. Men bestefar har sånn trimsykkel hjemme hos seg, så jeg tenkte jeg skulle spørre han om jeg kan låne den, og så kanskje vi kan få den kjørt hjem til vårs, og så kan jeg kanskje sykle da et kvarter eller 20 minutter før jeg skal på jobb og sånne ting. Du må kjøre inn fra Varnaveien, som jeg sa til mamma. Så nå skal vi spise lunsj sammen med mamma, for hun er ferdig på jobb. Hun er ferdig litt tidligere på jobb enn det som var planen, så da tar vi en tidligere lunsj, men det går bra, for jeg har ikke spist i dag. Jeg skulle ikke spise før jeg skulle være med på sykehuset. Det er liksom sånn. Her bruker man alle midler man kan. Den bananen, den hadde gjort at du la på deg 100 kilo, tenker jeg. Ja, så man må være forsiktig. Men jeg kjenner følelsen, for jeg var akkurat lik. Det var sånn, ikke veie deg, eller du skulle ikke spise og passe på at du hadde gått på do og sånn før du veide deg. Og så helst ha minst mulig klær.
Ja, jeg tok av meg både jakka og lua. Ja, ja. Altså, herregud, vi leker ikke en vektnedgang her. Hun målte også blodtrykket mitt og hørte på hjertet mitt, og alt det var perfekt. Så det er bra. Blodtrykket er jeg alltid litt sånn smånervøs for, fordi at det er litt sånn innimellom, så kan det være litt høyt og litt lavt. Men nå var det bra, så det er greit. Det kan hende jeg må ta noen blodprøver før jeg skal dit neste gang, men det regner jeg med at da får jeg sånn lapp sammen med innkallelsen. Men jeg får jo ikke innkallelsen nå, for at hun er jo, eller jeg får kanskje brev i posten. Du får helt sikkert brev i posten nå. Ja. Men det er ikke sikkert du må ta det før ernæringskurset, men det kan hende du må ta det før du skal til kirurgen, eller før okay. Du, altså på grunn av at du skal til henne da. Ja. Det har nok ikke så mye med ernæringskurset å gjøre. Nei. Så da ser vi hva som skjer, men jeg er positiv, og jeg er fornøyd med resultatet i dag. Jeg er kjempefornøyd med at jeg har gått ned 2 kilo. Det er jo egentlig det viktigste, tenker jeg. Ja, det går nedover. Det står ikke stille, det går ikke oppover, det går nedover. Og jeg er ganske sikker på at jeg gikk opp litt i jula, så hadde det ikke vært for at det hadde vært jul, så hadde jeg sikkert gått ned enda mer. Men det er som legen sa til meg, eller som Anna sa til meg i dag, at hun kjenner ingen som ikke går opp i vekt i jula. Nei. Jula er en sånn, det gjør du bare, men det er det å klare å gå ned igjen, og det har jeg gjort. Woohoo! Nå kjører du feil. Ja. Jeg tror du, eller... Du kan sikkert kjøre her også, forresten. Du kommer sikkert gjennom. Ja. Ja. Ikke, nå, det er lettere å ikke kjøre ut på plenen nå. Men ja. Herregud, så mye biler det var her da. Hvordan? Ja, men herregud, her jobber jo folk, ja. Å ja. Og det er løpeskjørt ligger der. Ja. Kult. Folk må få lov til å kjøre til jobben de også. Ja, nei, det spørs det. Spørs hvordan humør jeg er i. Ok. Jeg så egentlig litt på den focaccia-fangen. Men noe spagetti og sånt, kan du ta det også? Jeg vet ikke. Tror lunsjmenyen er det du kan velge. Det er det du kan få. Gud, du skal spise quiche av alle ting. Men, heter det quiche for... Mamma skal spise focaccia med kylling. Og jeg spiser focaccia med parmaskinke. Da har vi tatt det med ro på ro. Ja, vi tatt det med ro på ro. Fornøyd med maten, mamma? Veldig. Det var veldig god mat. Veldig god mat. Og så er det ikke dyrt i det hele tatt. Og så fikk man akkurat passe porsjoner. Det var ikke store porsjoner. Nå har vi tenkt å ta en tur til Østfoldhallen og mest sannsynligvis Ille Billig. For det var greit for deg, eller? Ja, ja. Ville du helst hjem? Nei. Det går bra. Kaldt! Hva er det mamma driver med? Jeg vet ikke. Hva er det mamma driver med? Gud, det var fløy rundt bilen, synes jeg. Det er kaldt. Er det det? Ja, nå synes ikke du det. Nei. Det er 3 grader, da. Synes ikke det var så galt? Ja, men jeg synes det var veldig varmt der inne. Så jeg tror det er det at det nå da... Det var ikke så veldig varmt der inne, egentlig. Å nei, det var jeg som var den eneste som syntes det var varmt der inne, da. Tydeligvis. Skjønt at Farbror Melker, så er det det til. Ja. Men har ikke vi Farbror Melker på Mosport nå? Jo, det er den som ligger nede med mekkeren der. Det er noe hyggeligere her, unnskyld at jeg sier det. Ja, men de ligger så midt i blandingen, faktisk. Ja, men det har noe med fargen å gjøre også. Det er en lysere farge, men det blir jo kanskje sånn. Så nå skal vi dele et stykke med gullerotkake og et med eplekake. Ja, nå slår vi vår sløs, dere. Det var et veldig stort stykke med eplekake, da. Mamma driver med hoderegning fra 70% på Kapal.
Vi har fått en melding fra Sondre som gjerne, eller som lurte på om vi kunne hilse til kjæresten hans Sara, som blir 25 år i morgen. Det altså i dag, kan vi... når dere ser den her. Ja, så det kan vi selvfølgelig. Gratulerer med dagen. Og så må du ha en virkelig flott tur til Brussel, hvor du skal jobbe i et halvt år. Åh, Gud, jeg er litt småmisunnelig, samtidig som jeg synes du er kjempemodig som gjør det. Men gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. En kjempefin dag. Hopp, hopp. Vi var innom Rema. For det første, de fra Skyr her, de kjøpte vi på ille billig. 4 kroner stykke. Så vi bare kjøpte 2 med jordbær og 2 med eple, vil jeg tro. Bringebær. Hvor er logikken med at bringebær er grønn, da? Jeg er sikker bare for at rød var opptatt. På Rema så kjøpte jeg den pakka her med fullkornstykker. De er 3 av 4 på grovhetsskalaen. Noe som på en måte er det... jeg skal helst spise ting som er 3 eller 4 ruter, så 3 er jo veldig bra. Og det her er jo en veldig sånn fin ting å ha med seg til lunsj. Bare pakken full med salat og godt pålegg og sånne ting. Så kjøpte jeg en pose med pepperoni, en pakke med sukkererter, 2 avokado, blåbær. Så jeg har kjøpt 2 meloner. Jeg har kjøpt en cantaloupe, tror jeg det her, og det her husker jeg ikke hva det heter. Men jeg skal lage en melonsalat som jeg kan spise til frokost. Så kjøpte jeg salat, 2 paprika. De hadde en sånn kalkunrull, 250 gram til 30 kroner. Veldig bra og veldig godt pålegg. Så kjøpte jeg en fiskesuppe. Dette er en middag til familien under 100-lappen. 49 kroner for en hel haug med fiskesuppe. Og denne fiskesuppe her har jeg smakt flere ganger, og den er kjempegod. Og så er det bare godt å putte opp litt ekstra reker, eller fiskepudding, eller fiskeboller, eller noe sånt nå. Så kjøpte jeg 2 med plommetomater, for den kostet 19 kroner. 1 med champignon, for jeg tror jeg har lyst til å vokke en dag denne uka her. Og så bare da en klase med bananer, selvfølgelig. Man kan ikke... bananer er en sånn ting vi må ha i det huset her. Så det var bare det jeg kjøpte i dag. Og så var det overraskende... Sånn ja, hei hvor det går. Hvor er min henne? Vi har også kjøpt oss hårfarge i dag. For nå er det på tide å farge hår igjen. Jeg har kjøpt den her. Den er fra Schwarzkopf, og det er Keratin Color. Permanent Care Color. Og det er i farge 6,7 Mahogany Copper. Den er så fin. Jeg fant en som var veldig, veldig oransje. Og mamma sto der og bare, jeg får panikk når du snakker om sånt. Men jeg holdt meg til den her, jeg tror ikke det her er veldig langt unna den jeg hadde egentlig forrige gang jeg farget håret. Det var ikke samme merke og sånn, men jeg hadde jo veldig litt sånn kobberfarge da også. Men den er jo liksom så å si borte. Jeg har også kjøpt meg hårfarge. Jeg skal farge håret i 5,3 Light Golden Brown. Og det her er fra Garnier. Jeg tror ikke jeg har hatt akkurat den typen før, men jeg har brukt Garnier hårfarge før. Så... ja, for det her er første gang jeg prøver den her. Så det skal bli spennende. Og vi kommer selvfølgelig til å vlogge at vi farger håret. Og så... og så... fant vi... nå er jeg spennende. Nå er jeg spennende. Vi... oh, ja, ja, selvfølgelig. På... Ark bokhandel. Så kjøpte jeg 2 sånne små plastkonflutter som det her. De kostet 8 kroner stykke. Fordi at den er en sånn perfekt konflutt som vi kan bruke til sånn matbudsjettkonflutt. Sånn som vi snakket om i den der... for da tar vi ut de pengene vi har til matbudsjettet for den måneden. De tar vi ut, og så legger vi dem oppi der. Og så kjøpte jeg 2 sånne små mapper som det her. De kostet 10 kroner stykke. Og dem tenkte jeg kunne være fine til for eksempel kvitteringer fra når vi har vært og handlet mat og sånn, for å holde oversikt over det, eller andre små papirer. Og i dag så sparte jeg 23 kroner på grunn av ja, det vil jeg bare si. Åh, men når jeg sto ved kassa og skulle betale, det her vet jeg ikke om Pia fikk med seg at jeg kjøpte. Nei, jeg var ikke med deg til kassa. Så hadde de noe som jeg måtte kjøpe. Så jeg kjøpte 2 sukkertøy til Pia. Panda! Med panda på! Yay! Og så kjøpte jeg 2 sukkertøy til meg, med pingvin på. Og jeg bare sto der og bare, jeg vet vi ikke skal ha sukkertøy. Ja, men de her skal jeg ikke spise. Nei, nettopp. Det var det jeg tenkte. De skal jo ha på rommet mitt. Ja, det var det jeg tenkte, at det var pingvin og panda på den, vi kunne ikke la være. Og så skal jeg også vise dere
For jeg fikk meg dritkule sko i dag. Vi har vært en tur i Fredrikstad, så vi har vært på Østfoldhallen, men da, og vi var sammen med mamma. Som dere har sett, så jeg vet ikke hvorfor jeg forklarer det, men mamma har jo ikke vært på Ille Billig. Så vi var der, og da fant Guro seg sko. Jeg tror det her strengt tatt er en herresko, men det... Men det spiller ikke noe. Det bryr meg ingenting om. De kostet 200 kroner, 250 kroner, og jeg har lett etter ordentlig bra gåsko som jeg kan bruke ute, og de her ser ut som er sånne sko som kan være bra... selv om det er litt glatt ut og sånn. Ja, og så plutselig at Petter og de har jo hytte på fjellet, så ja. Hvis Guro skal være med dit, så er det jo greit med noen ordentlige fjellsko. Ja, pluss at jeg har en kjæreste som er veldig glad i å gå i fjellet, så det kan være greit for meg å ha sånne sko. Så jeg tenkte jeg skulle ta med dem til han nå, bare for at han skulle se på dem og så si om det her er sko som det går an å bruke på fjellet, eller om det er sånne typiske Albi-sko da. En annen kjapp ting sånn før jeg drar til kjæresten, jeg og Pia, vi har ikke hemmelig nummer, men vi tar heller ikke telefon hvis dere prøver å ringe oss. Det er mest fordi at vi, altså hvis vi gjør det for en, så må vi gjøre det for alle. Og vi må på en måte sette noen grenser. Vi er så tilgjengelige på alt av sosiale medier og sånne ting, at på en måte mobilen vår må få lov til å være i fred. Jeg hadde en som prøvde å ringe meg i dag, og jeg bare avviste anropet, og det er ikke for å være slem, men det er fordi at vi må faktisk ha noen grenser, at noe må på en måte være vårt, og det å kontakte oss på mobiltelefon, det ser vi helst at, eller det vil vi ikke at dere skal gjøre. Ta kontakt på Snapchat eller på Instagram eller sånn, send oss en melding. En annen ting er det å prøve å ringe oss på Snapchat. Det er heller ikke noe vits i, for vi kommer ikke til å ta den der heller, fordi at vi, igjen så er det en sånn ting at hvis vi gjør det for noen, så må vi gjøre det for alle, og det blir rett og slett for mye. Det var ikke muligheten til å ta telefonen hver gang den ringer, eller du tar og svarer hver gang den ringer på Snapchat, for at vi har tross alt jobber, og vi har... Ja, så send oss gjerne en chatmelding, send oss kommentarer og sånne ting, vi svarer så fort vi har mulighet. Men det å ringe mobilen og ringe på Snapchat og sånn, det kan dere la være å gjøre, for det har vi ikke mulighet til å svare på. Det er på en måte en grense jeg og Pia har satt for oss selv, og det må vi få lov til. Vi kan ikke være 100% tilgjengelig hele tiden. Sånn, det går dessverre ikke. Så vi ville bare... Selvfølgelig ønsker vi kunne det. Selvfølgelig, men det går ikke. Og så vi har nevnt det før, jeg vil bare nevne det igjen, fordi vi hadde da noen tilfeller i dag hvor det skjedde. Nå skal jeg pakke sammen sakene mine og dra til kjæresten min, for nå har jeg ikke sett den siden lørdagen. Da sier jeg natta. Jeg skal prøve å stå opp litt tidlig i morgen, for jeg og Gud skal prøve å få filmet noen videoer før jeg begynner på jobb. Blant annet så skal vi filme en innkjøpsvideo av det dere ser på sofaen bak der. Så vi ses i morgen, og så får dere ha en fortsatt god dag. Natta! Jeg holdt på å glemme å gjøre det vi gjør hver dag, noe som er helt idiotisk, men jeg prøver igjen. Natta! Mwah!